Olav barnehage. Men her borte er det mest vann. Ja, men det er Havna skolekorps ble stiftet i 1952. Lærer Martin Dellingsrud var både leder og dirigent, og Karl Langsæter var også med og spilte og hjalp til. Startkapitalen korpset hadde var 500 kroner, som ble samlet inn på et kretsmøte på Havna skole. Det høres ganske kjent ut her i bygda at folk stiller opp. Enig? Og der har vi starten på Havna skolekorps. Og det vi skal til å gjøre nå da, for det jo ganske mange i bygda her som har vært innom det skolekorpset en eller annen gang i løpet av de 70 årene. Og vi har tatt oss en liten runde og snakket med litt gamle medlemmer, og jeg ser det enda flere her som har spilt i det korpset. Men vi har fått tak i noen som var villige til å stille opp. De har gjort seg klare i gangen her nå, så vi har fått utvidet korpset til et jubileumskorps for å spille her på Havnåsfestivalen. Det litt forskjellige uniformseffekter. Korpset har byttet uniform en gang, og dere ser dem når de kommer ut, og vi ønsker dem hjertelig velkommen opp på scenen. Korpset har jo gjennom mange år vært flinke til å reise på turer, både i inn- og utland, så korpsturer et kjent fenomen for Havna skolekorps. Jeg husker selv for 10 år siden så var vi i Riga, og det var en kjempeopplevelse, da var det 60-årsjubileum. Korpset har vært på Bornholm en rekke ganger, sånn som jeg sa i stad, vi var på Bornholm nå i år. Hele 6 ganger har korpset vært på den øya, så det kjenner vi ganske godt. Traktor som vi hadde hoppet opp da.